Man trenger ikke en stor dåpsfest for å bli døpt. Derfor inviterer vi til drop-in-dåp i Jessheim kirke. Drop-in-dåp skjer med lav terskel og åpne dører. Om du ønsker å bli døpe barnet ditt, om du vil døpes like før konfirmasjonen, eller kanskje du selv ønsker å døpes, så er dette en mulighet for deg. Om dette er en gave du ønsker for deg selv eller barnet ditt, er det mer enn nok. I dåpen får du tilhørighet til Gud og kirka på en helt spesiell måte. Du er hjertelig velkommen til drop-in-dåp i Jessheim kirke.